Dette er et kvadrat, og et kvadrat det kjennetegnes ved at alle sidene er like lange. Så er to sider parallelle, og så er alle vinklene 90 grader. Det kvadratet her det kan for eksempel være en side på en terning, hvor alle sidene er 3 centimeter. En litt stor terning. Når vi skal regne ut arealet av den, så bruker vi følgende formel. Arealet det er lik side gangen side. Vi kan skrive litt enklere som S i andre. Hvis vi skal regne ut arealet, så setter vi inn i formelen. Vi får at arealet det blir 3 centimeter ganger 3 centimeter. Arealet blir da 3 ganger 3, det er 9. Centimeter ganger centimeter, centimeter i andre. Arealet er da 9 kvadratcentimeter.